Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Og i dag så nå er det jo påske, og det er snart lang fredag. Og men jeg tenkte ikke vi skulle se på korsfestelsen i dag. Jeg tenkte vi skulle lese hva som skjedde før korsfestelsen, altså da Jesus ble tatt til fange. Og vi skal lese fra Johannes evangeliet i kapittel 18. Da Jesus hadde sagt dette, gikk han ut sammen med sine disipler. De gikk over Kedronbekken og inn i en hage som lå der. Judas, han som forrådte ham, kjente også til stedet, for Jesus og disiplene hadde ofte kommet sammen der. Judas hentet nå vaktstyrken og noen av overprestenes og fariseernes menn, og de kom dit med fakler, lamper og våpen. Jesus visste om alt det som skulle skje med ham. Han gikk fram og spurte dem, «Hvem leter dere etter?» Jesus fra Nazaret svarte de, «Det er meg», sier Jesus. Forræderen Judas var også der sammen med dem. Da Jesus sa, «Det er meg», vek de tilbake og falt til jorden. Igjen spurte han, «Hvem leter dere etter?» Jesus fra Nazaret, sa de. «Jeg har sagt dere at det er meg», sa Jesus. «Leter dere etter meg, så la disse andre gå.» Så Jesus, han lot seg bli tatt til fange selv. Han kunne jo prøvd å rømme fra hele situasjonen. Men du ser, han gikk fram, står det. Og så Jesus, han lot seg bli tatt til fange, slik at vi skulle gå fri. Og du ser også i vers 4, så står det, Jesus visste om alt det som skulle skje med ham. Så selv om Jesus visste det, at han skulle bli korsfestet, og selv om han visste det, så lot han det skje. Og Bibelen, Guds ord, er jo en profetisk bok. Og vi skal se nå hvor hele denne korsfestelsen, det var jo profetert ca. 700 år før det skjedde. Så hadde han Jesaja, og for vi vet at Guds ord er inspirert av den hellige ånd, altså av Guds ånd. Og det vil si det at Guds ånd, den hellige ånd, talte til de menneskene som skrev i Guds ord, altså som skrev i teksten som er i Guds ord. Så derfor er Guds ord, det er profetisk, altså det er, altså de visste om på forhånd hva som skulle skje. Og vi kan lese i Jesaja i kapittel 53, der hele påskebudskapet står som en profetisk, 700 år før det skjedde. Les ifra kapittel 53. Hvem trodde det budskap vi hørte? For hvem ble Herrens kraft åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for Guds åsyn, som et rotskudd av tørr jord. Han hadde ingen herlig skikkelse. Vi gledet oss ikke ved synet av ham. Han var ringeaktet, forlatt av mennesker, en smertenes mann, velkjent med sykdom, en foraktet mann som ingen ville se på. Vi regnet ham ikke for noe. Sannelig, våre sykdommer tok han på seg, og våre smerter bar han. Vi trodde han var blitt rammet, slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre overtredelser og knust for våre misgjerninger. Straffen lå på ham for at vi skulle ha fred. Ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som sauer. Vi vendte oss hver sin vei. Men skylden som vi alle hadde, lot Herren ramme ham. Han ble mishandlet, men bar det ydmykt. Han åpnet ikke sin munn, lik lammet som føres bort for å slaktes, lik sauen som tier når den klippes. Han åpnet ikke sin munn. Gjennom trengsel og dom ble han revet bort.
Men hvem i hans samtid aktet på det? Han ble utryddet av de levendes land, måtte dø for sitt folks overtredelse. De gav ham en grav blant ugudelige hos en rik mann da han var død. Enda han ikke hadde gjort noen urett, og det ikke fantes svik i hans munn. Det var Herrens vilje å knuse ham med sykdom. Men fordi han gav sitt liv til soning, skal han få etterkommere og leve lenge. Og ved ham skal Herrens vilje ha fremgang. Etter all sin møye og sjelenød skal han se lys og mettes. Min rettferdige tjener skal gjøre de mange rettferdige når de kjenner ham. For han har båret deres synder. Derfor overgir jeg de mange til ham. De mektige skal han få til bytte, fordi han gav sitt liv i døden og ble regnet blant overtredere. Han tok på seg de manges synd og gikk i forbønn for syndere. Så, for vi husker jo at Jesus han ba jo for de som han korsfesta, altså for de som korsfesta han. Så det var det jeg ville si i dag. Vil jeg bare takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og så vil jeg ønske deg en videre god påske. Og Gud velsigne dere alle sammen.